Ja, president. Barneombudets fagrapport «Uten mål og mening» viser at PPT ikke gir skolen tilstrekkelig veiledning. De sakkyndige vurderingene er preget av standardformuleringer og er lite konkrete i å angi mål, innhold, omfang og organisering til opplæringen. Og hvilken kompetanse som er nødvendig. Elever blir ofte ikke fulgt opp av PPT etter sakkyndig vurdering er gitt. Hva vil statsråden gjøre for å tydeliggjøre kravet til PPT sitt arbeid? Statsråd Røe Isaksen. President, jeg mener Barneombudets rapport var betimelig, viktig og riktig. Den viser ting som ikke var ukjent, men som er veldig alvorlig. Blant annet at PP-tjenestens tilrådninger er for lite konkret i mål, innhold og omfang, organisering og kompetanse. Det er også fanget opp at fylkesmennens tilsyn i 2016, begge de rapportene gir grunn til bekymring. Tilsynet viser også at saksbehandlingstiden fremdeles er lang mange steder, på tross av at fagansatte i PPT i 2013 rapporterte at om lag 80% av tiden gikk til sakkyndige vurderinger, testing og utredning. Men tid er jo ikke i seg selv en kvalitetsindikator, det er innholdet som teller. Strategi for etter- og videreutdanning i PPT er en egen satsing for økt organisasjons- og kompetanseutvikling i PPT. Den skulle vare i 5 år fra 2013 til 2018 og har gitt da flere PPT-ansatte og ledere tilbud om studieplass og videreutdanning. I tillegg har Utdanningsdirektoratet i samarbeid med KS utviklet veiledende kvalitetsforskrifter for å bidra til kvalitetsutvikling i PP-tjenesten, og der pekes det blant annet på at PP-tjenesten, barnehagen og skolen skal ha avklart hva en god sakkyndig vurdering er, og at PP-tjenesten skal vite hva som fremmer gode, trygge og inkluderende barnehage- og skolemiljøer. Og jeg kommer til å be Utdanningsdirektoratet følge opp hvordan det arbeides med forståelsen og oppfølgingen av de kriteriene. Utdanningsdirektoratet skal også gjennomføre en modellutprøving i utvalgte regioner fra høsten 2017 for å se hvordan man kan bedre utnytte de samlede ressursene til Statped, fylkesmannen og lokalt nivå, herunder PPT, og slik styrke kvaliteten i tilbudet til barn og unge med særskilte behov. Og så er det også sånn at på dette området så mener jeg vi trenger mer enn dette. Jeg har nylig satt ned en ekspertgruppe for barn og unge med behov for særskilt tilrettelegging, og det har jeg gjort fordi at jeg mener at det er mye som tyder på at spesialundervisningen ikke er god nok, og systemet ikke fungerer godt nok. De skal blant annet komme forslag som kan gi alle som jobber i barnehage, skole og PPT bedre grunnlag for å velge virkemidler som egner seg best for de barna det gjelder. De skal kunne komme forslag til regelverksendringer, og de skal kunne vise til kommuner hvor dette fungerer og hva de gjør. Og den rapporten kommer i mars 2018, og arbeidet ledes av professor Thomas Nordahl. Jeg vil også gripe tak i de anbefalingene fra ekspertgruppen når det foreligger, men det betyr ikke at vi ikke kan gjøre tiltak også før den tid, og jeg har blant annet spurt Barneombudet helt konkret om hvilke tiltak de mener kan gjennomføres på kort sikt for å følge opp rapporten de har kommet med. Gustav Øyen. Ja, president. Ja, tenker Gustav Øyen, vær så god. Ja, president. Takk for et godt svar. Jeg tror, i likhet med statsråden, at det er veldig viktig at Barneombudet har gjort denne rapporten og greid å skape så på stor oppmerksomhet om akkurat dette viktige området. Det er over 50 000 unger som i dag får spesialundervisning. Og så er det her med at utfordringen innenfor PPT er, liksom, det er en av de tingene som mangler, men det er som statsråden sier at det er ikke bare det som skal til. Men det er klart at vi må ha kyndige folk som da skal lage disse her rapporter. Og det er jo alvorlig hvis det bærer preg til mye klipp og lim og så videre. Vi har jo alle er jo også opptatt av det med tidlig innsats i skolen. Og det som er utfordringen er jo at det er jo ca. 70% av de som får spesialundervisning i dag undervises av ufaglærte, og det er også en stor bekymring. Og jeg lurer på hva statsråden tenker i forhold til, sa hun noe om etter- og videreutdanning for de som er i PPT, men hva slags etter- og videreutdanning eventuelt, og hvordan ønsker du å legge vekt på det her med en master i spesialundervisning, og så om du kunne si litt om det. President, når jeg snakket om etter- og videreutdanning, så er jo det faktisk en satsing som kom under forrige regjering, som de rødgrønne satt i gang, og som vi har fortsatt. Så der er det en rørende enighet, for en gang skyld.
Og så er det også sånn at regjeringen har fremmet et forslag som ligger til behandling i Stortinget nå i stortingsmeldingen om lærelyst, om at skoler, barnetrinnene, skal ha spesialpedagogisk kompetanse, at vi vurderer å lovfeste det. Det vil være viktig. I den nye lærerutdanningen så er det også mulighet til å ta fordypning i spesialpedagogikk og også ta en master i spesialpedagogikk. Så kommer det også en evaluering i juni av den store statpedreformen, og det er også viktig, for det er statens viktigste bidrag inn til disse barna. Når det gjelder det at de er ikke kvalifiserte eller ikke lærere som underviser, så er det jo lærerne som har ansvar for undervisningen. Jeg mener det mest avgjørende er hvordan det da skjer. For at du har en assistent inne i klasserommet, det kan være greit. Da har læreren ansvar for alle elevene der. Men hvis det er slik at eleven blir tatt ut av klasserommet, satt alene med et dårlig opplegg med en ikke-faglært assistent, så er det et problem. Tenker du, Stavøen? Ja, president, og dessverre så er det jo det som skjer i mange tilfeller, og det er jo det som barneombudet også har avdekket, at de som da har krav på spesialundervisning blir da ofte undervist av en assistent. Og det er jo det som gjør det fortvilende også for disse elever, for de føler også at de får manglende forventninger fra lærere sine og de som underviser dem, sånn at de får heller ikke tatt ut sitt potensiale, og det er jo veldig synd. Så viser statsråden til den rapporten som skal komme i juni, var det vel nevnt på, av evalueringen av Statped, og det blir jo veldig spennende, men jeg lurer på om statsråden kan antyde noe i forhold til på hvilken måte ønsker å følge opp akkurat den rapporten, og om det da vil lages noe handlingsplan for eksempel for hele alt spesialundervisning, eller hvordan han tenkte å gjøre det. Statsråd Røe Isaksen. President, den rapporten som kommer i juni, altså evalueringen av den store statsbedreformen, jeg vet ikke hva som kommer i den, rett og slett, fordi den ikke har kommet enda. Men det jeg vil være mest interessert i er jo om man har klart å oppfylle intensjonene bak reformen. Tanken var jo at Statped skulle gjennom en omorganisering klare å hjelpe flere barn, jobbe mer systemrettet, som det heter, altså bare, ikke bare inn mot enkeltbarn, men jobbe med at hele kommunen skal mobiliseres for å hjelpe barna. Samtidig så møter jeg foreldre som også er bekymret for og mener at Statped har trukket seg unna at de får mindre hjelp enn tidligere. Så det er det jeg vil være mest opptatt av. Og så når dette ekspertutvalget leverer sin innstilling, og også i og for seg før det, så jeg skal ikke utelukke at det kan komme en type strategi, men jeg tror nok det viktigste da vil være å rett og slett følge opp deres anbefalinger. Vurdere det raskt og så følge det opp.